Nå befinner vi oss sånn tålegt midtveis mellom Bjoa og Ølensvåg. Vi skal være med på offisiell åpning av en ny hytte oppe i Hogge her. En drøy kilometer oppi nå. Vad hytta heter du? Her er en lokal helt, så gjerne kan hjelpe. Du må skifte sko nå, ja? Ja, jeg må det. Ja. Best å få på seg skikkelig fotøy. Du er selv ordfører Mar her. Hvordan går det med ankelen? Det er jo et par år siden du ødela ankelen skikkelig på hytta. Ja, det vet du. Nei, da, jeg skal klare denne turen. Men i helga så var jeg på skitur, og da ødela jeg det andre. Skikkelig sånn gnagsår, kjøttsår på den. Så nå måtte jeg på apoteket en dag og få sånn der sokk, gelé-sokk, så jeg skal klare turen. Så det er ikke det ene, så det er det andre. Nei. Men vi får jo stikke opp igjennom nå. Ja, vi må det. Det blir spennende å se. Yes. Nå var heldig med vær i alle fall. Ja, fantastisk. I går regnet det jo, så... Men jeg har på en måte ikke tenkt så mye på vær, eller? Det er jo så fint nå at nå tar du det. Se her, nå begynner det å ringe også. Ja, du må ta telefonen. Ordføreren må alltid være tilgjengelig, vet du. Det beste, det. Men vi får ta det senere. Dette var litt av en velkomst, du. Ja, det er bra. Det er ikke hver dag du får trekspillmusikk når du får tur. Hvem er dette? Nei, det er Belgtøttene. Belgtøttene? Ja, så har de vel en med seg, det er Jan Husabø, men ellers er det damer. Ja. Så, unnskyld. Det har jeg sett før i hvert fall, Unni Marie. Belgtøttene, har dere holdt på lenge? Vi har vel spilt sammen i bortimot 20 år. Såpass? Ja, da, vi øver hver mandag. Og øver. Ja, spiller dere alltid da, ved store anledninger i Vindafjord, liksom? Ikke alle store, men vi har forskjellige oppdrag. Hva er det gjeveste dere har vært med på? Det er veldig kjekt å spille ute. Ja. Og sist vi spilte ute, det var på Bedusbasaren til Imslandsjøen. Hva spillejobb er det du husker best? Jeg vet ikke, rett og slett. Man bor med på så mye. Du har ikke snakket om kongen og greier, ja? Ja, krompen var jo i ølen denne uken. Krompen, ja. Kromprinsen og kromprinsen, ja. Vi spilte for deg, det var jo stort da. Men ellers så synes vi jo at å spille for de gamle på sykehjemmen i Vats er helt fantastisk. Ja. Og når de skal åpne nye hytter inni her, så selvsagt må Belgtøttene spille opp. Ja, vi hadde de med om å åpne nye rådhusavdelingen, og nå er det toalett og vadehytter, så det er et stort spenn. Det er, sånn skal det være. Nå må dere akkompagnere mens vi går og straker veien mot hytta her nå, ikke sant det? Ja. Hvem skal høre? Gauder og Trollpakk. Intet mindre. Nei. Nå har jeg fått tak i Berit her. Hun har full oversikt over... Denne her er vadhytta, og hva som skjer her oppe? Må vi ta av skoene, Berit, eller? Ja, det er viktig å ta av seg sko. Viktig å ta av seg sko nå. Selvsagt skal vi gjøre det. Og det var egen plass for det, jo, ja. Nettopp. Sånt. Det så voldsomt fint ut, det må jeg si, altså. Kjempefint. Blitt veldig bra. Jeg var på en sånn inn i Sveio for et par år siden, og den var bygd på akkurat samme måten. Det er en sånn felles for alle kommunene. Ja. Hyttene er akkurat like i alle fylkene. Og så selv bibliotekeren omtrent, jo? Ja, her er et lite minibibliotek, og det er bøker både for barn og litt for voksne. Ja. Kanskje finner en quizbok inni her, eller kanskje også vitserbok. Ja, slår du ned, eller helst ut som ser det til meg, men her var det fyrt i ovnen. Og, men blir det aldri låst til sånne hytter som dette da? Den skal være åpen og tilgjengelig hele døgnet. For de som vil ut og gå tur, kan komme inn her og raste, etter niste å si, og slappe av, fyre i ovnen og kose seg. Men du kan ikke overnatte på hemsen der hvis du... Nei, skal ikke overnatte. Dette er en dagsturhytte, en hytte som du kan gå til. Ja, men det er som på bensinstasjonen nå, altså det er døgnåpent, og det går greit rundt omkring, det er ikke noe herverk, eller? Nei, det har jeg forstått at det er allemanns alles i hytta, og da tar vi vare på den. Og det er kjekt hvis folk bruker denne og koster ut etter seg og rydder etter seg, og så klarer vi å holde henne fin. Når vi ser folkelivet rundt her, det er en stor dag dette her. Åh, kjempe. Vi har sittet frem til det lenge. Ja. Har jobbet med dette nå i halvannet år, cirka. Så når endelig dagen kom nå, så var det veldig kjekt. Ja. Hva sier dere, unge? Flotte hytte? Flotte hytte? Ja!
bevare meg at her er så mye folk. Jeg har aldri trodd det kom så mye for å åpne en sånn. Det var en flott hytte. Ja, det var en makaløs fin hytte. Voldsomt fine. Fine plass. Fine plass, ja. Fantastisk. Dere to er fra Ølen? Ja, da, jeg er innfødt Ølensbu, hun er tilflyttet. Ja. Du har ikke gått opp her i gårstolen din? Nei, men det skal jeg gjøre neste gang. Har du vært her oppe før? Nei, aldri vært her. Jeg har vært her på Eikås, ja. men jeg har ikke visst om denne plassen her. Du har heller ikke vært her? Nei, jeg bor på Eikås. Er dere fra Ølene? Det er vel Olali og sånt dere går på? Ja, Olali har vi. Ja. Ja. Det er litt av et tilbud dette her nede. Ja, dette er litt av et tilbud, og lettvint å komme til her. Ja. Men neste gang skal du gå opp altså? Jeg har tenkt det. Nei, du må kjøre bil opp. Nei, vi er ikke. Jeg skal gå da. Det er ingenting som feiler føttene. Få lov til å erklære for badehuset å åpne. Det var flotte kaker du har bakt. Ja, det er det. Det er jeg som har stått for den. Hvor store dag er dette, Arne? Det er en fantastisk dag. Kjempe kjekt å få bli ferdig med dette prosjektet. Og så mye folk. Og selvsagt må det ferdes med kaker. Selvfølgelig. Her kommer elever fra Vågen skole i Ølen. De virker småbegeistret på hytta de også. Unnskyld, hva synes dere om denne nye dagsturhytta? Han er kjempefin. Kommer du til å gå masse tur her nå? Jeg tror det, men jeg pleier å gå veldig ofte, men jeg tror vi kommer til å gå enda mer her nå. Ja. Og nå går dere helt ned til Ølen altså, herfra? Ja. Hvor langt er det å gå da? Hvor lang tid tar det? Kanskje... Jeg har brukt litt over en time. Litt over en time, ja. Ja. Kommer du til å komme masse opp her og besøke hytta og sette deg inn og lese og kose deg? Jeg skal si til mamma at vi må gå enda mer her. Ja, det foreslår jeg at du gjør. Ja. God tur tilbake. Ja. Her kommer den skikkelige veteranen. Det er godt at du har stavene med deg, ser jeg. Ja, det er god å komme vel med. Men du ser sprek ut likevel. Ja, ja. Jeg har gått mange ture nå, så jeg har god... Men nå er jeg blitt så gammel at det blir mindre gåring med meg. Men jeg tenkte jeg skulle gå opp her i dag. Hvor er du fra? Jeg er født og oppvokst i Haugesund. Åh? Oh. Ja. Men far meg kommer her fra Ølen, fra Vaka, det er på Boasand nå. Men du bor i Ølen nå? Jeg bor i Ølensvåg nå, ja. Ja. Du har ikke gått opp her til i dag? Jeg har gått fra Ølensvåg, jeg går så opp her til, ja. Hvor langt det? Ja, det er noen kilometer å gå, ja. Men, det er jo imponerende, 88 år, og så går opp her. Ja, jeg holder meg i form, går litt hver dag, ja. Men det siste har ikke vært så mye, men... Hva synes du om seremonien her, og ikke minst hytta? Det var en opplevelse, det kommer jeg her opp i dag, ja. Og se alt det folk. Jeg har vært alle gangene jeg har aldri sett så mye folk på en plass her oppe før. Jeg, som regel vært alene, eller de som jeg har vært i lag med, når jeg har vært her oppe. Men skal du gå hjem igjen nå, eller? Hjem skal jeg gå, ja. Da er det flate veien, og så under bakken, den bratteste kneiken, rett før jeg kom ned til Ølsvåg. Der er det bratt og tomt. Ja, du er knallsprek altså, men da får du ha god tur i hvert fall. Jo, takk for det, ja. Yes. Snakkes. Ja, ha det godt, ja.